Strikklappe. De ser ut som vist i den figuren her. Og dimensjonen på de kan typisk være at den her kanskje er en 5 mm eller noe, og bare 2-3 mm her kanskje. Det varierer selvfølgelig noe, men det kan være typiske mål på det hele. Prinsippet vi baserer oss på, det er samme som vi så på PT-100. PT-100, der grep vi tak i denne greske roen, som da er resistiviteten, og vi så at den var temperaturavhengig. Så det er gitt med en gang at det er faktisk en ulempe med strekklappene, at de har denne temperaturfølsomheten i seg. Det er en parasittisk temperaturfølsomhet som vi skal se på neste uke, hvordan vi skal bli kvitt problemet med den. Men den har et annet prinsipp, og det er, du ser vi har en aktiv akse og en passiv akse. Hvis vi tar den aktive aksen, og så strekker vi den lappen her, for den kobberbanen som er vist i blått her, den er festet til et fleksibelt materiale. Så vi, elastisk materiale. Så vi kan strekke den, og vi kan faktisk også trykke den litt sammen. Og hvis vi strekker den, så ser vi at de kobberbanene som er vist her, de vil bli lengre og tynnere. Så når vi strekker på den, så vil lengda gå opp, og så blir de tynnere, så tversnittet går ned. Det betyr at resistansen i som sådan vil gå opp. Hvis vi trykker den sammen, sånn som vist i den figuren her, altså komprimere den litt, så vil lengda gå ned, og tversnittet på lederne vil gå opp, og da går resistansen i sin helhet ned. Så det er altså hvordan vi måler resistansendring, og det har sammenheng med strekket i den. Passiv akse, den veien her, da drar vi den ut som et trekkspill, og det går ikke utover lengden og ikke tversnittet på denne strekklappen. I hvert fall i svært, svært liten grad. Hvor mye kan vi strekke den? Ja, typisk strekk er vel maks 2% kanskje. Og sammentrykking, så kan vi trykke den sammen 1%. Så det er ikke all verden. Vi skal se på neste bilde på en applikasjon hvordan dette kan brukes. I sånne, dette her er hentet fra en lærebok, men det kunne like gjerne vært fra et datablad. Den resistansen unstrained, det betyr når den er i hvileposisjon, 120 ohm, det er et veldig typisk tall. Og gauge-faktor 2 til 2,2. Det er gauge-faktoren, den er her. Og den 1, det er strekket. I forholdstallet. Så altså delta L på L, det er altså hvor mye har vi strekt den i forhold til det opprinnelige. Så hvis vi strekker en sånn strekklapp 2% for eksempel, så vil det der tallet her, det vil være 0,02. Og så har vi gauge-faktoren, og så har vi endring i resistans i forhold til grunnresistansen. Den gauge-faktoren, den ligger på typisk fra 2 til 2,2. Så la oss si at den er 2 for enkelt skyld akkurat nå. Da er det sånn at hvis vi strekker den strekklappen 1% for eksempel, så ganger vi det med 2, så får vi 2% endring i resistansen. Så den gauge-faktoren er egentlig en form for forsterkning. Prosent strekk gir prosent endring i resistans. Og den prosentvise endringen i resistans, det er avhengig av gauge-faktoren. Og så ser vi her maks strekk pluss 2%, kompresjon minus 1%, og operasjon, eller temperaturen, du kan bruke den opp til 150 grader. Enormt mye brukt. Der alle som har en badevekt har sånne som det der bygd inn i badevekten. Vi skal se på en applikasjon i noe som heter en lastcelle. Vi skal komme tilbake til den litt senere. Men her har vi en lastcelle, og da er det typisk at den tar og fester denne biten her til et underlag. Og så setter den en masse oppå her. Så blir det en kraft MG der. Og så sitter det fire strekklapper. Det er også to stykker du ikke ser.
Det er en der, og så det er en der. Og på undersiden der. Og så ser vi at når vi tilfører vekt, så blir den strekt. Og på tilsvarende måte så blir den strekt den her også. Den her blir trykket sammen, og det vil den der også gjøre. Så da får vi i dette tilfellet her, når vi tilfører en kraft, altså MG, så får vi økt resistans i den. Vi får økt resistans i den. Så får vi minus en minking i resistans der, og vi får en minking i resistans der. Og det betyr at hvis vi kan sammenligne disse fire, så vil vi kunne få at output er en funksjon av kraften vi tilfører via en resistansendring.